Silje Ask Lundberg, og du er da sjefen for Naturvernforbundet. Ja. Som skal operere i dette minefeltet egentlig, for dere er jo opptatt av flere ting på en gang. Ja. Både av klimaløsning, og dere er også opptatt av naturmangfoldet. Og takk og pris for Naturvernforbundet, som i mange saker på en måte har vært ambassadørene til alle oss som er glad i natur. Så dette som du skrev i VG her om dagen sammen med din generalsekretær, at dere ønsker en saklig diskusjon. Ja. Hvorfor er det viktig nå? Det er jo viktig alltid. Og så var det klart at da VG også utfordret oss på lederplass om å... Fordi at man hadde sett tilløp en del i tidvis i vinddebatten som var litt stygge, altså med hets og med trusler og referanser til okkupasjon og sånn, så er det ikke det noe problem for oss å ta noe avstand fra. Og det er heller ikke på det grunnlaget vi og våre tillitsvalgte fører den debatten. Og så må jeg også si at når jeg har hørt liksom innledningen, da man startet, fakta var så viktig, man måtte ikke... Man må også slutte å undergrave følelsene, da. Det mener jeg. For følelser har faktisk en plass. Fordi hvis man later som at følelser ikke betyr noe, da skjønner man ikke hvorfor folk er opptatt av naturen. Fordi, så man må anerkjenne også dem som nå går tur i Hestdalen for å stanse den utbyggingen som går der, at det her handler om følelsene som folk har for den naturen som de er glad i, som de har vokst opp ved, som de har gått tur i. Og da når det kommer store utbygginger, måtte det være vind, måtte det være... Vi snakker mange utbygginger, men vind er også en av dem. Og det å late som at det bare handler om visuell forurensning, det er det ikke. For her går det verdifull natur tapt. Så man må anerkjenne at det er også helt både reelt, og det er helt legitimt å kunne ha en sorgfølelse når den naturen som du er oppvokst ved, og som du har et forhold til, går tapt. Hvis man later som at det er en sånn problemstilling som vi ikke skal håndtere, ja, da har man selv stilt seg på sidelinja av den debatten. Men det var en fin oppklaring egentlig, å bli satt litt på plass der av Naturvernforbundet. Så er det dette med at dere skal rett og slett håndtere to kriser. Altså komme med gode ideer til hvordan man håndterer to verdenskriser egentlig. Og det ene er klima, og det andre er da artsmangfoldet. Hvordan kan man kombinere det og løse begge de to, tenker du? Ja, det må jeg først bare si, at, og der synes jeg jo det er gledelig at vi blir, på en måte, vi får masse medlemmer nå, både på grunn av det arbeidet vi gjør mot vindkraft, og på grunn av det arbeidet vi gjør med klima. Sånn at det er fullt mulig å gjøre begge deler. Men utfordringen er jo når man ses blind på en, og jeg er veldig glad for at naturpanelet kom nå. Fordi vi har jo veldig mange år forsøkt å si at, eller å ropte et varsko da, for norsk natur, om hva vi er ferdig med å miste når du har en så voldsom nedbygging. Og så har vi veldig blitt møtt med at ja, men klima, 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 og så er ikke den naturen så farlig. Og det som da var så bra med det som kom i naturpanelet, er at det faktisk viser også hvor essensiell naturen er. Ikke sant? Det at hvis den naturen ryker, ja, da ryker bærekraftsmålene også da. Sånn at du er nødt til å kombinere dem. Du kan ikke late som at man kan velge å vrake, men du er nødt til å ha klimaløsninger som er tilpasset begge. Og her mener vi at man starter litt feil ende da, når det kommer til hvordan det er vi skal bli det her elektriske samfunnet og få faset ut den fossile. For det første så hadde det jo vært smart å starte med å fase ut den fossile. Det er jo på en måte der det du virkelig har mangel på politisk vilje i Norge, gjør det dyrere å forurense. Men det andre er jo da når det kommer til strøm, å se på hvordan det er man kan faktisk spare mer. Og det er fordi all energiproduksjon har konsekvenser. Enten det er på land eller det er til havs. Så det må man ha med seg. Er sånn, hva er det, den mest miljøvennlige energien? Jo, det er jo den som ikke blir brukt. Og der har man et kjempepotensial, både i de tusen hjem, men også i industrien, til å ha langt mer energieffektivisering enn det du har i dag. Og også hvis du ser på Stortinget sine målsetninger på energieffektivisering, så er de latterlig dårlige. Og de stemmer jo heller ikke med flere av de på en måte, anslagene på hva som har vært mulig i Arnstad-utvalget. Jeg skisserte at det var mulig å spare 40 terawattimer strøm bare fra bygg. Stortingets målsetning er utrolig lav da, i sammenheng. Og da fokuserer jeg hele tiden bare på at man skal bygge nytt, og så skal man bygge nytt virke da, for å fortsette å ha samme forbruk som vi har i dag. Og det er også viktig å huske at det kan vi ikke ha. Vi kan ikke ha samme forbruk som i dag. Og det kommer både tydelig fram i FN sin 1,5-graders rapport og i Naturpanelet, at vi er også nødt til å redusere forbruket vårt, fordi det er ikke bærekraftig. Sånn at det å bare tenke at alt som er fossilt bare rett skal liksom switches til fornybart, det er jo at vi må forbruke mindre også. Da.
Sånn at det blir bare så veldig lettvint når man bare sier at vi skal bare bygge mer, og da bare har vi automatisk løst det. For det stemmer ikke. Det er liksom ikke så enkelt. Så det mangler litt sånn rett og slett innsikt her. Ja. Erkjennelse. Det er innsikt og erkjennelse. Så er det dette med også vindkraft, for dere er jo ikke imot, sånn som jeg leste dere i VG, så er jo ikke dere imot å bygge vindkraft, men hvordan kan man få det til, siden det er det vi snakker om her i dag? Altså, det er for det første ikke Naturvernforbundet sin rolle, tenker jeg, å være den som sier sånn, bygg vindkraft her, bygg vindkraft her, bygg vindkraft her, det kommer ikke til å si. Sånn at, men det som er vår rolle er jo på en måte å beskytte den naturen, og det gjør våre lokale og fylkeslag kjempegod innsats. Men det som vi mener er så feil med den vindkraftutbyggingen du har i dag, er jo fordi den er jo basert ja, på hva det er som er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Og i de analysene så er naturen verdsatt til null. Det koster ikke noe å ødelegge norsk natur. Urørt natur har ingen verdi. Inngrepsfri natur har ingen verdi. Da får du den type utbygging som du har i dag, hvor man går inn i inngrepsfrie naturområder, hvor du går inn i områder med masse rødlista arter, verdifulle arter, og ødelegger dem. Men det man heller burde ha gjort, og det der vi da mener at hvis man skal på en måte i det hele tatt vurdere vindkraft som aktuelt på land, så må det være da mye mindre anlegg, men i tilknyttet da i områder som allerede er industrialisert. Altså områdene hvor naturen allerede er forringa. Så ikke å gå inn i den urørte naturen, men heller på en måte der hvor du ja, ikke har noe, der du allerede har ødelagt for naturen da, og se på hvordan man heller kan gjøre det der. Men det norske svaret har jo vært å bygge stort og bygge det langt ut i verdifulle naturområder, så det mener vi er helt feil. Også kraftig skjerping av miljøkrav, rett og slett. Ja, og miljøkrav, men også miljøkunnskapen. Mm. Og der, altså, for der må jeg si at der må energiselskapene skjerpe seg, og der må konsulentselskapene skjerpe seg, for det er helt vanvittig, altså. Hvordan den miljøkunnskapen legges til grunn for konsesjonene, og der må NVE skjerpe seg, for der må stramme inn olje og energi. Alle må liksom skjerpe seg der, fordi og der er det jo også, og det tror jeg også man må forstå, der kommer det også mye da fortvilelser sine, også fra dem som er medlem hos oss, tillitsvalgte hos oss, når de leser fagutredningen på naturmangfold, og så kjenner de seg ikke igjen. De går i den naturen, de vet hva som er der, de har hørt hubroen, og så leser de en rapport hvor de sier sånn, ikke noe hubro her, nei. Og da vitner det kanskje litt om at her har du en fagutreder som kanskje bare har vært der i en halv dag, og så må fære videre på neste oppdrag. Og da har du altså noe som ikke stemmer overens med den virkeligheten som faktisk er. Og man hadde en etterkartlegging på vannkraft, på småkraft, som viste en alvorlig underrapportering av biologiske verdier i noe sånt som 16 av 20 prosjekter. Og vi mener at man må ha samme type sånn etterkartlegging nå på vind, for vi tror at det er akkurat det samme resultatet der. Vi tror at du har samme problemstilling der, og vi ser det jo til dels i en del av de prosjektene som er nå. Du kan bare bli...